Hallo, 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 og velkommen tilbake hit. Det har vært en stund siden jeg la ut noe video på denne kanalen her. Tenkte at nå er det på tide å lage noe igjen. Grunnen til at jeg har vært borte, det er jo, som dere vet, det skjer mye rart rundt omkring i verden nå. Det er mye lidelse, det er mye vondt, og det er ting som går inn på meg. Så jeg har egentlig ikke hatt lyst til å lage videoer, for å være helt ærlig. Men jeg har savnet dere. Jeg har savnet å ha denne kontakten her, som vi har på denne kanalen her. Så jeg tenkte at jeg skulle legge ut noe innhold da. Og i dag så har jeg litt nyheter for dere, fordi jeg har gitt meg selv en utfordring. Og jeg lurer på om det er flere der hjemme som er interessert i å være med på denne utfordringen sammen med meg. Det jeg har tenkt å gjøre, det er å gå 100 dager helt uten sukker. Og for å være ærlig, så er jeg allerede i gang med utfordringen. Jeg er i dag på dag 18, tror jeg. Har bare 82 dager igjen. Dette her skal gå bra, jeg er sikker på det. Men hvorfor jeg gjør dette her, hva jeg prøver å oppnå, hvilke effekter jeg er ute etter, det skal vi straks komme tilbake til. Men la meg først bare klargjøre hva det er jeg mener når jeg sier at jeg går uten sukker. Jeg har bestemt meg for å gjøre det enkelt, og det betyr at jeg skal ikke spise eller drikke alt som er søtt og tilsatt av sukker. I praksis så betyr det sjokolade, godteri, kjeks, kaker, bakst, iskrem, sukkerholdig drikke. Altså, dere skjønner hva jeg mener. Disse vanlige søte tingene som vi forbinder med kos og dessert og den type ting. Jeg har ikke tenkt å droppe grønnsaker fordi noen mener at det inneholder karbohydrater. Jeg har ikke tenkt å droppe grovt brød eller droppe frukt. Det er ikke det jeg mener. Jeg tror de aller fleste skjønner at når man dropper sukker, så er det de tingene der man holder seg unna. Som sagt så er jeg på dag 18, og jeg utfordrer dere til å bli med på dette. Prøv å gå 100 dager helt uten sukker og se hvilke effekter det har på kroppen deres. Ok, hvorfor driver jeg med dette her? Jo, dessverre så har det seg slik at jeg har en genetisk sammensetning som gjør at jeg er litt mer disponert for å utvikle diabetes type 2. Jeg har ikke diabetes type 2, men jeg vet med meg selv at jeg kan utvikle det dersom jeg går mye opp i vekt, og den vekten legger seg på kroppen i form av bukfett, altså magefett. Da går blodsukkeret mitt opp, og jeg har merket allerede at i perioder hvor jeg har vært mer overvektig og hatt mer magefett, så pleier mitt langtidssukker å ligge litt høyere, det som heter HbA1c. Og jeg vet at hvis ikke jeg på en måte kontrollerer dette her, så vil det kunne utvikle seg videre, og til slutt så har man utviklet diabetes type 2. Det er klart, det er en tilstand som det går an å leve med, det er en tilstand som det går an å behandle, men jeg ønsker å forebygge og ikke utvikle det i det hele tatt. Nå er det ikke slik at hvis du spiser sukker, så er det ensbetydende med at du over tid får diabetes type 2 og utvikler høyt blodsukker. Det er ikke sånn det er, men når du spiser sukkerholdige varer, så er det gjerne veldig kaloririke varer, og du får i deg en del kalorier. Du ligger i kalorioverskudd, og det begynner å lagre seg på kroppen i form av fett. Og da virker insulinet dårligere. Insulin, det er dette hormonet som sørger for at blodsukkeret trekkes inn i cellene og lagres der, eller brukes der til det cellene trenger det for. Men hvis du har mye fett på kroppen, så virker insulin dårligere, og etter hvert dårligere og dårligere, og til slutt så utvikler man da diabetes type 2. Jeg er altså da på dag 18 av utfordringen, og hvordan har det gått så langt? Vel, jeg må si at de første to ukene så var det ikke noe problem i det hele tatt. Selv om de andre i familien satt hjemme i stua på en lørdagskveld og spiste godteri, hadde sjokolade og så videre, iskrem, kaker eller hva som helst det måtte være, så hadde ikke jeg noe lyst på det. Jeg hadde ikke noe søtsug, jeg ble ikke fristet, og det tror jeg var rett og slett fordi jeg var tidlig i utfordringen i dette prosjektet her, og jeg hadde masse viljestyrke, og dette skulle jeg klare. Så derfor så ble jeg egentlig ikke påvirket av at noen andre rundt meg spiste godis og den type ting. Men så merket jeg at rundt dag 14, altså to uker ut i utfordringen, så begynte jeg å merke at jeg hadde voldsomt lyst på noe sjokolade, en Snickers eller noe kjeks eller boller fra bensinstasjonen, en iskrem, hva som helst. Jeg hadde på en måte ordentlig søtsug. Og
Da måtte jeg bare være veldig viljesterk. Jeg måtte ha knallhard disiplin. Så jeg sa til meg selv at, vet du, nå har du en utfordring gående, og da må du respektere den. Det er ikke noe vits å gi opp nå, for da får du aldri de svarene du er ute etter. Og hvilke svar er det jeg er ute etter? Jo, det jeg ønsker å se, det er hvordan det påvirker kroppen min, hvordan det påvirker humøret mitt, hvordan det påvirker energinivået mitt, hvordan det påvirker langtidsblodsukkeret mitt, hvordan det påvirker vektutviklingen min når jeg går uten sukker i 100 dager. Det er klart, hvis du skal forebygge diabetes type 2, så er det jo ikke, så er ikke løsningen den type utfordringer, å droppe sukker i 100 dager, og når 100 dager har gått, så begynner du å spise sukker igjen, så er du bare tilbake på samme nivå igjen i løpet av en måned eller to. Det man egentlig trenger, det er jo en varig livsstilsendring, hvor du bestemmer deg for at, ok, jeg skal ha et fornuftig forhold til sukker, dette her er noe jeg kanskje bare skal spise i helgene, eller kanskje bare på lørdager, og også da ikke kaste i meg alt for mye, men prøve å ha på en måte et kontrollert forhold til det. Men grunnen til at jeg tar dette som en utfordring nå, det er på en måte for å kickstarte denne livsstilsendringen. For jeg har bestemt meg for at på sikt så kommer ikke jeg til å leve helt uten sukker, fordi det føler jeg blir kjedelig. Jeg har jo lyst til å kose meg med litt sjokolade innimellom, litt kaker innimellom. Noen ganger så er det bursdagsselskap, noen ganger så er det andre ting. Så man har jo lyst til å være med på det, og være med på det sosiale rundt det, og nyte litt dessert innimellom. Så jeg har bestemt meg for at på sikt så skal jeg helst egentlig bare spise søtsaker på lørdager. Ikke på fredager, ikke på søndager, bare lørdager, og kose meg med det. Men nå, til å begynne med, så har jeg lyst til å kickstarte kroppen ordentlig og se litt hvilken effekt det har på kroppen min når jeg holder meg unna sukkerholdige varer i 100 dager. Og forhåpentligvis så får jeg positive resultater, og det vil da forhåpentligvis motivere meg og inspirere meg til å gjennomføre mer varige livsstilsendringer. Så det er det som er poenget. Og jeg ønsker å ha flest mulig av dere med. Bli med på denne utfordringen. Dropp sukker i 100 dager. Eller sett noe annet mål for deg selv. Begynn kanskje på 30 dager. Jeg må jo si da, jeg er ikke spesielt smart, for jeg har valgt det verst tenkelige tidspunktet for denne utfordringen. For nå er vi i begynnelsen av november, snart er det jul, det kommer til å være pepperkaker, sjokolade, julekaker, julebakst, julegrøt, overalt, her på sykehuset, hjemme, på skoleavslutninger og så videre. Så det kommer til å være massevis av fristelser rundt meg de neste ukene, og det er nå jeg virkelig kommer til å sette min disiplin på prøve, min viljestyrke på prøve. Det er nå jeg må put my money where my mouth is, altså jeg må levere det jeg lover. Så dette her blir bra. Dette her blir både en test på hvordan kroppen min reagerer på det å gå uten sukker, og det blir også en test på min mentale styrke, min viljestyrke, min evne til å stå imot fristelser når det er som verst. Så det blir gøy. Jeg vet ikke om dere har lyst til å bli med på denne utfordringen nå, like før jul. Hvis ikke, det er helt greit. Dere kan godt begynne, la oss si, like etter jul. 1. januar for eksempel er jo også et fint tidspunkt å prøve en sånn challenge på. Kanskje litt lettere, da slipper man alle de fristelsene. Så det er det som kommer til å skje. Jeg vil jo orientere om dette her, og jeg kommer selvfølgelig til å fortelle dere hvordan det går. For min del så er utfordringen ferdig i første omgang i midten av januar. Da kommer jeg til å lage en ny video om dette her og fortelle dere om de resultatene. Foreløpig så må jeg si at jeg merker ikke så veldig stor endring når det gjelder humør, energinivå og den type ting. Det jeg har merket er at fordi jeg holder meg unna sukker, så holder jeg meg ikke bare unna sukker, men da også alle matvarer som selvfølgelig inneholder sukker. Så jeg har merket at jeg får i meg langt færre kalorier, fordi jeg spiser ikke sjokolade, og sjokolade inneholder ikke bare sukker, inneholder jo også andre ting, som for eksempel fett, som gir mye kalorier. Jeg spiser jo ikke kaker, jeg spiser ikke kjeks. Så det er en god del matvarer som har forsvunnet fra kostholdet mitt, og dermed så får jeg i meg mye færre kalorier. Så det er noe jeg har merket, at allerede på 2-3 uker så
får jeg faktisk litt lavere kroppsfettprosent, i hvert fall hvis jeg ser meg selv i speilet. Ok, det var en liten oppdatering. Vi ses igjen snart med en ny video. Ha det bra.